Forrige gang så tatt han game 1, og så bytte han til Terry. Kanskje han gjør det samme nå, men kanskje han vinner også. Skulle han bli punishet for å gjøre en up beyond stage, blir hardt punishet og får mye prosent. Batone, tvangt inn i hjørnet. Tone bare racker opp mer og mer prosent uten å bli truffet selv. Tvinger Tylon i hjørnet igjen. En backer kan drepe nå, det virker som at det er det Tone leter etter offstage. Misser en grab, og Tylon begynner å racke opp skade med stiv kombos. Så prøver han å mine. Tone får en sneaky backthrow på Tylon og tar første stokket hans. Tone har ikke latt Tylon mine veldig mye, og det er jo det Steve prøver å lete etter, da. Tone har bare hatt på full non-stop pressure på Tylon, som har gjort det vanskelig for ham å mine. Og en up smash tar første stopp til Tone. Men Tylon blir tvunget inn i hjørnet, blir en explosive flame, dreper akkurat ikke. Dash attack dreper fremdeles helt ikke. Men en back air dreper Tylon, og Tone har nesten en clean stock til det ekstra. Igjen så har ikke steelpicket gått så veldig bra for Tylon, men det kan jo fremdeles bli reverset sånn at han kan vinne i denne situasjonen. Tylon klarer ikke helt å komme seg ut av hjørnet mot Tone mens han holder han der med back, og tror han med back airs. Tylon prøver bare å mine litt for å få materials han trenger. Igjen han blir tvunget ut til hjørnet av Tone sitt press. Tone får en fin back air, får han off stage, klarer ikke å få ledge trumpen til back airene. Og Tone får backhjørnene, dreper akkurat ikke. Tylon er på ledge, klarer han å komme seg tilbake til neutral. Tylon får en up tilt read, klarer ikke å drepe den med den heller. Begge spillerne er på veldig høy prosent, men Tone har stoppledelsen. Og igjen så får Tone en veldig sneaky backhjør. Og tar game 1 da. Så, som forrige gang, så er det veldig god sjanse for at Tylon kommer nå til å bytte av Steve. Men kanskje han fremdeles kommer til å ha en plan. Det kan at han vil holde seg unna Terry vs. Palu-matchupet. Og det virker som de går tilbake til som at de går til Final Destination. Det er nok en fin counterpick mot Palu. Og Tylon går Terry igjen. Og Tone... Ja, han... Det virker som han vurderer å gå Paramithra. Men han går tilbake til Palu. Igjen, Tylon blir tvunget ut i hjørnet. Tone har vært veldig flink til å bare tvinge folk ut til hjørnet, sånn at han kan få backersene sine og ledge-scrapsene sine. En dead throw, misser back-hjørnet, men får han til
til ledge og blir upsmashet der. Og en clean back air fra Tone, uten at han selv har tatt mye prosent. Så langt så har det gått veldig bra for Tone. Racket opp en skade med en fin liten string. Det blir som at Tone prøver å lete etter et hit som kan lede han inn i advantage. Hvis Tylon bare prøver å holde seg unna ledge så mye som mulig. Og holde seg passivt med å bruke neutral beast for å holde Tone unna. Tre nails på rad, setter Tone inn i hjørnet. Og Tylon i advantage. Sender en back throw med tilbake... Tylon blir sendt tilbake til neutral. Tone klarer å snikke seg til en up air. Sender Tylon til hjørnet. Resetter neutral. Tylon har fått comeback med mekaniken sin. Tone får han offstage igjen. Og igjen så får Tone backthrown sin. Han har gjort den der backthrown veldig mye, og den har nesten alltid drept. Tone får Tylon i hjørnet igjen, racket opp så ufattelig mye prosent med Palu strings. Tylon prøver å komme seg i advantage, og får et dash attack for det som tar første stokt Tone. Kan han klare å komme seg tilbake? Han har jo selvfølgelig en comeback mechanic som kan vinne han rundene. Får en liten F-smash read. Vet ikke om det var med meningen. Misser en power dunk og blir punchet for det. Tone får en fin back air. Og en back air til for å drepe han. Tone har spilt ufattelig solid, og har bare drept folk med flere backers offstage og backthrows. Hvordan har Tylon tenkt å counterpicke Tone, og det virker som om han går til Yoshi's Stories. Et interessant valg. Og Tone holder seg til Palu, og Tylon holder seg til Terry. Kan Tone klare å få vinne her, og med et siste game? Eller klarer Tylon å gjøre en reverse 3-0? Tylon blir tvangt inn i hjørnet av Palu strings. Man klarer å snu det, med en enda sterkere string. Tone blir tvunget inn i hjørnet, men klarer å få en read til å resette neutral. Tylon blir whiff punishet og sendt til ledge. Klarer akkurat å avoide en backer, og Tone SD'er, og lar Tylon på ledelsen. Tylon får en clean combo inntil en Buster Wolf. Kan han ta et stokk til med stokket sitt? Jeg klarer Tone å ta tilbake Elon-gamet. Tylon bare leter etter en confirm inn til en av go-movesene sine, men klarer han å komme seg tilbake. Tone holder han unna med edgeguards og ledge-traps. En fin whiff-punish fra Tylon på Tone. Tone får en backthrow og dreper nesten. Og han får en explosive flame og dreper Tylon for å evne ut på stocks. Tone har tatt en del prosent, men han kan ta det og bruke det til sin fordel med Rage. Tylon leter bare for en del, setter en confirm til det.
Intel et input til å drepe med Tone. Tone spiller passivt og bare prøver å få tyvene ut av, til hjørnet. Får en grab, Intel en down air for å få stockledelsen. Klarer Tone å ta gamet med den her stokkene? Eller kommer tyvene til å få ett game? Tone begynner å spille veldig aggressivt for å få det siste stokket. Upper strings, kanskje en til, og det tar game 3 til Tone. Tone har gjort det veldig bra med Palu. Og har bare slått seg gjennom losers-bracketen, da.